Hei! I dag så skal vi ha 10 ting som irriterer meg, og nummer 1, det er når man blir sparket og ikke får ridd på 2 måneder. Jeg blir rastløs. Og nummer 2, når to folk fra Sørensand og Sandefjord kommer og irriterer deg når du skal sove, fordi dem skal ri, og så får ikke jeg ridd. Det er irriterende. Så er det de folka da, som tror at de kan alt. Nummer 3, folk som ikke kan noe om feltritt, sier at du skal lene deg så langt frem som mulig, legge deg på nakken til hesten, og da de ikke vet risikoen for at du kan daue av det. Hva sa du? Og nummer 4, at de hesteveiene skal være så frekke. Noen er kjempegreier også. Og så har du nummer 5. Der har du de møkkahestene som løper av hverandre, samt sparker deg sånn at du ikke får ridd. Nummer 6. Sånne teite forlunger som er frekke og løper deg over henne, de også. Og så når du har katter i stallen, som nummer 7, det er irriterende, fordi den går i beina dine, så du nesten tryner. Nummer 8, dressurfolk. Jeg liker ikke dresser, men når de skal komme og så, ja, dresser, det er så gøy, ja. Og så prøver de å gjøre sånn at jeg begynner å ri dresser, og de sier alltid at ja, det er så gøy. Mens jeg hater det. Dressur er kjett. Nummer 9, det er når du har lyst til en ting, men så har du ikke utstyr til det. Og nummer 10, når du ikke har et sted å ri, og du har veldig lyst til å ri, eller at hesten din er skadet, og du får ikke ridd den. Ja, takk for meg. Ha det, ses neste fredag.